Begynner bra. Fortsetter bra. Se her. Se fort det går. Og den siste, Liv Grete. Ja da! Ja! Vi helt oppe i teten. Liv Grete Skjeldreid tilbake for fullt. Fantastisk skyting. Og Magdalena Forsberg har skutt fullt hus i stående. Magdalena inn til en tredje plass. Ja, to treff. Ja! Tre treff. Ja! Fire. Neste treff den dagen. Ja! Ja! Ja, ja, ja! Har du sett en knallledelse på Liv Grete Skjeldreid? Jeg tror ingen kan slå henne. Hun blir verdensmester. Jeg skjønner ikke hvem som kan slå henne. Men hun går fenomenalt. Hun går sitt livsløp i kollen. Og så, Liv Grete Skjeldreid får tusenvis av tilskuere. Norske flagg på tribunen. Og der går du inn, og jeg kan ikke skjønne at det kan komme noen bak deg som kan ta fra deg gull.